Takk, president. Først så vil jeg takke interpellant Gundersen for at han tar opp et godt emne, som jeg mener faktisk blir litt for lite diskutert i Stortinget, nemlig hvordan reglene som vi lager påvirker både innbetalinger, utbetalinger og ikke minst mulighetene til å planlegge for norske kommuner. Jeg vil i mitt innlegg ha fokus på de utfordringene som kommunene nå står overfor, president, fordi anslag som KLP har gjort for kommunal rapport viser at regnskapsførte pensjonskostnader vil stige med 25–30% frem til 2014. Det betyr, president, at pensjonskostnadene i Norge øker mer enn dobbelt så fort som lønnskostnadene. Og jeg vil gjerne utfordre statsråden om han legger dette inn i sine beregninger for overføringen til kommunene, fordi dette vil på sikt kunne utfordre den ytelsesbaserte modellen i offentlig sektor, kanskje tidligere enn regjeringen og partene selv legger opp til i evaluering i 2017. Det er ikke et spørsmål om dette vil gå ut over andre tjenester til innbyggerne, president, men hvor mye. Ifølge kommunal rapport den 22. september i år så fremkommer det at for eksempel H kommune i Rogaland får en økt pensjonspremie på 43%, og premieavviket deres øker med 600%. I Gjøvik, som har ligget tilsvarende, ligger pensjonsregningene til å øke med 50% i et oppslag i Dagens Næringsliv. Sjefsaktuaren i KLP, Roar Engen, sier til kommunal rapport at selskapet regner med at en gjennomsnittskunde kommune må betale 26% høyere premie neste år. Tallene er tilsvarende, egentlig uavhengig av hva pensjonsleverandør kommunen har. Overført til hele kommunesektoren så betyr dette at pensjonspremiene til neste år øker med mellom 6–10 milliarder kroner. Etter at Finanstilsynet krevde at garantert rente settes til 2,5%, har det alene medført en økning i premien på 10%. Pensjonspremie er altså hvor mye penger kommunen betaler til pensjonsselskapene hvert år, for å sette selvfølgelig av penger til fremtidige utbetalinger til pensjon. Deretter kommer reguleringspremien, som kommunen betaler på toppen av den ordinære premien. Statsbudsjettets forventning om 4% lønnsvekst gir ikke bare store utfordringer for norsk eksportindustri, men det gir også store utfordringer for norske kommuner, og dertil liggende økning i pensjonskostnadene. Pensjonskostnadene er jo det beløpet som føres i regnskapet, men det er i praksis et relativt fiktivt beløp som ikke har noe med hva kommunen betaler i pensjonspremie å gjøre. For hensikten har vært å sørge for at pensjonskassen blir ganske jevne fra år til år gjennom det såkalte premieavviket. Per 2010 var premieavviket på drøyt 20 milliarder kroner. Jeg har sett prognoser nå, president, som sier at premieavviket for 2011 er på 23 milliarder kroner, mens KS frykter det kan øke til 35 milliarder kroner før kommunen faktisk begynner å nedbetale beløpet. Dette er ganske alvorlig, president, for norske kommuner. Dette er fordi pengene fjernes fra driftsregnskapet det året avviket oppstår, og så skjules de i balansen. I stedet føres de driftsregnskapene i årene i fremtiden. Så mens regnskapet ser flott ut det første året, så blir det verre i fremtiden. Og så langt, president, så har premieavviket i norske kommuner økt, og det blir altså ny rekord i 2012. Om det enkelttilfellene som kommunal rapport har fått dokumentert er representative for resten av Norge, så vil opp mot 7 milliarder i pensjonsutgifter ikke komme til syne i regnskapene for 2012, og president, det bør bekymre finansministeren og finanskomiteen og Stortinget. For samlet premieavvik vil da ventelig være på over 30 milliarder kroner, eller nær 10% av norsk kommunes omsetning. Kommunaldepartementet har varslet at man skal se og redusere antall år fra 15 til 10 for å betale det tilbake igjen. Men det som skjer er at veldig mange kommuner skyver kjemperegningene foran seg uten å justere driften underveis. Jeg mener at dette er et område finanskomiteen må ha stort fokus på fremover. Regjeringen er nødt til å ha det, og systemet må åpenbart bli forenklet i fremtiden. Økonomisjefen i Åmot kommune, som ikke er en av de største kommunene i landet, sier følgende: det er uheldig med kompliserte teoretiske løsninger som er vanskelig å forstå for politikere og administrasjon i Kommune-Norge. Dette kan få enorme konsekvenser, president. Det blir skapt et system som sender regningen til neste periode for folkevalgte, til andre i kommunen, og utsetter problemet. Dette er betenkelig en ordning som ingen er tjent med på sikt, president. Jeg tror finansministeren er helt nødt til å se på ordningene med regnskapsavføringene på premieavvik, i tillegg til den generelle diskusjonen vi nå etter hvert får om fremtidens ytelsesbaserte pensjoner og nivået på innskuddsbaserte pensjoner i offentlig sektor.